Hva slapper dere av? Det var så anstrengt. Jeg filmer fortsatt, Guro. Fikk det på film. En gang til da, Guro. En gang til da. Nå slappet du av, og dermed gikk det. Hæ? Du slappet av, og dermed gikk det. Ja. Bra. Hvor langt er det? 300 meter? Ja.